Jeg ville gjøre her i Runtown, fordi først og fremst fordi jeg hadde vært spurt av Bull, og det var liksom, ja, ordentlig å få gjort noe med Bull. Og så det for at det en helt fantastisk musikal. Det er bare tull, ikke sant, vet du? Det er bare tull fra A til Å, men det er forferdelig bra tull. Med helt fantastisk musikk, fullt av kjempekule roller, og... Ja, og så er det artig at det er så svært og liksom spektakulært. Fordi de kjente flyr seg hjel. Og fordi det er kjempefint i tillegg. Det er veldig artig. Særlig musikalinteresserte bør komme.